viktigste av alt er jo presisjon. Uten presisjon så kommer du ikke langt. Og du trenger både presisjon i det fysiske og det mentale. Hei, jeg heter Håvard Rugland, og dette presisjon for meg. Det som gjorde at jeg begynte med amerikansk fotball, var at jeg hadde sett Superbowl noen ganger og fått litt interesse for sporten, og jeg så at kickerposisjon var en posisjon som ville passe meg perfekt. I amerikansk fotball så trenger du mange egenskaper. I min posisjon så er det jo, som kicker så er det selvfølgelig å ha et godt tilslag, og viktigast av alt er jo presisjon. Hva presisjon for deg? Del med oss her i konkurransen på precisionbygillette.com. Der premien en drømmereise. Lykke til!